vis. Fordi det en utrolig spesiell salme. Og den, den, dette egentlig bare litt sånn introduksjonsmessig at jeg gjør det. Jeg skal ikke dvele der, men jeg vil bare ha det med, fordi det det så beskrivende på den tiden vi opplever nå. Hvorfor raser folkeslagene? Og hvorfor planlegger folkene det som nytteløst? Det veldig viktig å la disse ordene, måten ordene kommer i salme 2, la det prøve å synke inn i deg. Det liksom som Gud taler her igjennom. De vet ikke hvem som har skrevet den. Jeg har alltid trodd det David, men det kan være det samme. Hvorfor raser folkeslagene? Og hvorfor planlegger folkene det som nytteløst? Jordens konger stiller seg opp, og fyrstene rådslår med hverandre. Mot Herren, og mot hans salvede. Og de sier, la oss rive deres bånd i stykker, og kaste disse repene av oss. Altså, det disse Guds, rikets, herredømmes rep og lover. De skal ha vekk. Det det handler om. Og vi lever, som dere alle vet, i en tid med økende opprør mot Gud. Det opprør mot Gud, først og fremst. Det som rammer Israel og rammer Guds menighet, det opprør mot Gud og mot hans salvede, mot Messias. Det det handler om. Og dette opprøret vil tilta og tilta. Det lar seg ikke stoppe. Inntil han setter en stoppe for det. Og det bestemt allerede. Og derfor det at det neste verset så står det at han som troner i himmelen, han ler. Og det veldig sjelden at Bibelen bruker sånn språk. For her kommer det rett og slett en slags ironi. Altså det sånn en suverenitet ifra Gud som ser ned på dette opprøret. At det må uttrykkes i latter. Han ler. Hvorfor ler han? Jo, fordi det som bestemt og det som satt, det kan ikke rokkes ved. Altså, vi kan være så mye opprør. Vi bare vil. Men det bestemt. Det satt. Så han som troner i himmelen, han ler, simpelthen. Og det litt viktig at vi tar det til oss. Slik at vi både kan stå i det vi skal, så lenge vi skal være her. Men samtidig at vi kan ha en fred. En stor fred. Det synes jeg veldig flott med denne salmen. Og kanskje du skal lese den i sin helhet før du sovner i kveld. Det noe veldig fint med den. Og den har jo også en profetisk åpenbaring av sønnen. Allerede her i det gamle testamentet. Så kommer jo da konklusjonen at Gud simpelthen råder alle som i opprør om å bøye seg for sønnen og kysse hans føtter, rett og slett. For snart, står det, kan hans vrede løses ut. Og det jo det vi skal frelses fra. Og det jo så nydelig. Han som vår frelser, vår dommer. Så derfor må vi bli frelst før vreden kommer. Det han som kommer med vreden. Det han som kommer med dommen. Så derfor så det han som måtte frelse oss, sånn at vi ikke kommer inn i vreden. Sant? Og derfor sier salme 2 allerede her, 1000 år før Jesus kom første gang. Kyss sammen, ikke sant? Vær forsiktig, på godt norsk, vær forsiktig. For snart kan hans vrede løses ut. Jeg ville bare begynne her, og så skal vi gå til en sånn liksom underlig liten introstund, som jeg tror ble snekret i bønn. Og da kan min medhjelper ved spakene få på denne lille PowerPoint-saken. Jeg har bare lyst til å vise deg noen få bilder. Og det denne mannen her, og han vet ikke du hvem Men det vet jeg. Han heter Gabriel Barkai.
Og synes du han ser sliten ut? Ja, det synes jeg. Og han veldig sliten. Og han har all grunn til å være det. Han bibelsk arkeolog i Jerusalem. Og han sitter her mellom alle sine små og store bevis. For det det han gjør. Han rett og slett med på å grave Bibelen opp av jorden i dag. Han regnes som verdensledende arkeolog innen bibelsk forskning. Og det helt vidunderlig å sitte og snakke med han, for han sitter med esker på esker. Altså hele kontoret hans full av sånne små esker av bevis, bibelbevis. Og han kommer med det ene etter det andre og bare legger fram de mest fantastiske skatter. Så han kom liksom med en sånn liten bula. Hva det for noe? Jo, det sånn, du vet at i tidligere tider så skrev de på sånne pergamentruller som de rullet sammen. Og når de skulle sende brev, ikke sant, en pergamentrull fra et sted til et annet, så bandt de det sammen med et liten taustump, og så laget de en sånn bula som gjorde at det satt fast. Klistret det sammen. Og de har funnet mange sånne stempler, fordi at på disse små læreklumpene som på en måte holdt det sammen, altså det var en tau, og så var det en liten læreklump som på en måte holdt tauet sammen, og så på det så var det en signettring, et stempel. Og ulike da personer i mer eller mindre høy verdighet, for å si det sånn, de hadde sine stempler. Og de har funnet så mange av disse stemplene. Rundt ved Tempelberget på sydsiden, har jeg funnet masse av dem. Og nå, den siste som ble funnet, jeg mener det, nå ikke jeg helt oppdatert, altså, så du må ikke arrestere meg hvis jeg sier feil, det var profeten Jesajas stempel. Profeten Jesaja, og de fant den like ved siden av, der hvor de en god del år tidligere hadde funnet kong Hiskia sitt stempel. Og han en ungarsk jøde som kom til Jerusalem for mange, mange år siden og har fortalt at pappaen hans hver eneste dag før han skulle på skolen så ba faren den aronittiske velsignelsen over ham. Herren velsigne deg og bevare deg. Ikke sant? Hver dag. Han vokste opp med dette. Og så var det han som fikk lov til å lede utgravningen i Hinnom Valley oppe i skråningen der. Hva har de fant der? Så hvis de holdt på å grave der, så plutselig bare brakk hele gulvet sammen, og han lille lærlingen, han ramlet igjennom, og nedi der ramlet han rett i en skatt av gullmynter og all slags greier. Men midt inne der så finner de en liten sak, som etter at de klarer å rulle den ut, så finner de det eldste skriftstedet fra Bibelen som noen gang har funnet. Og det de mener det var fra første tempelperiode, fra tiden like før kong Salomos tempel ble ødelagt av babylonerne. Kan du tenke deg? Så var de rullet, og vet du hva? Og det var han som ledet denne utgravningen. Hva tror du det var når de rullet det ut? Det var den aronittiske velsignelsen som amulett. Som noen hadde båret som en amulett. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt, ikke sant? Han fikk lov til å finne den. Og jeg kunne nå fortsatt hele formiddagen med å bare gå gjennom arkeologi, kanskje vi skal gjøre det en gang, alle bevisene, legge fram hva som funnet, for det sånne enorme mengder. En annen del som denne mannen fikk lov til å lede, det var det som het A Sifting Project, sikteprosjektet. Hva var det for noe rart? Jo, på 90-tallet. Så begynte rett og slett muslimene å grave på Tempelberget. Det har vært strengt forbudt i alle år. Det har aldri vært lov til arkeologenes fortvilelse. Så er det ikke lov omtrent å røre en stein der oppe. Det er forbudt. Altså, ikke fordi muslimene sier det er forbudt, men fordi Israel sier at det er forbudt. Det er et hellig sted. Det er ikke lov for arkeologene å holde på å grave der oppe. Men så begynner muslimene, rett og slett, å grave med lastebiler og med gravmaskiner opp på Tempelberget og graver ut, har dere hørt om det? Det er Midtøstens største moské som de gravde ut under Al-Aqsa-moskéen. Jeg mener den, jeg skal kanskje ikke tørre å si det, om det 15 000 eller noe sånt den rommer.
Og de rett og slett bare kjørte på 450 lastebillass med grus og selvfølgelig arkeologisk materiale I mengde. Det kjørte de lastebil etter lastebil et eller annet sted nede I Kedrondalen og dumpet ut. Og sånn holdt de på inntil det var 450 sånne lass. Og det en del arkeologistudenter med denne mannen I bakgrunnen begynte med, var å dra dit I mørket, I nattens mulm og mørke. Og så tok de materialet fra disse grushevene I poser på poser, sekker etter sekker etter sekker, og plasserte det opp på nordsiden av oljeberget, og der satte de opp telt, og så begynte de å sikte alt dette her. Og de har funnet, og jeg spurte han hvor mange på en måte biter av, eller hele deler, som kan linkes til Bibelen, har dere funnet så langt, og jeg vet ikke hvor mange år de hadde holdt på da, når jeg var der, siden slutten av 90-tallet, og dette noen år siden, hadde de holdt på å sikte der oppe. Og så sier han 250.000 deler, eller hele deler, som direkte kan linkes til Bibelen. Og hvis du tar ta to til videre, og så skal du gå tilbake, ikke der, en til. Der holder han fram det som de har på en måte puslet sammen, som han da mener er forgården I tempelet, altså stengulvet som de gikk på. Så det helt fantastisk, og jeg tenker sånn, hvorfor har ikke på en måte alt dette som er dokumentert, hvorfor blir det ikke publisert? Hvorfor får vi ikke høre om det I Europa? En ting at man ikke får høre om det I den muslimske verden, sånn som vil fullstendig undergrave og underkjenne at Israel noensinne har hatt et tempel der I det hele tatt. Hvorfor får vi ikke høre om det? Og hvis du går en tilbake nå, så han litt sånn tørrvittig og svært lite, hva skal du si, impulsiv og meddelende. Denne, han en professor, tenker jeg, av nesten litt sånn... jeg vet ikke om noen som mer passer inn I den betegnelsen professor, liksom. Fordi han det virkelig, han bare sånn ubeskrivelig tørr. Og nesten blottet for humor. Jeg tror ikke han trapp på smilebånd en eneste gang, og jeg har intervjuet han flere ganger. Jeg tror aldri jeg har sett han smile. Men så var jeg litt sånn, når han satt og fortalte om alle disse tingene som de har dokumentert da, fra Bibelen, og så sier jeg, blir du ikke fryktelig frustrert over at sannheten blir holdt nede på denne måten? Og så bare ser han opp meg med sitt trette, tørre ansikt, og så sier han, the truth needs no defense. Sannheten trenger ikke noe forsvar, sånn. Og så bare fortsatte han å pille I saktene sine. Og jeg ble sittende og tenke gjennom hva han sa. Sannheten trenger ikke noe forsvar. Du sier for noe. Det en som ganske kjent, og ikke at jeg har lyst til å løfte han fram, for han har sikkert stått for mye annet rart også. Men jeg lurer på om han kjente til han. Dette en veldig kjent tysk forfatter. Are you defending the truth? No. The truth, in any case, need no defense. Og det noe her, skjønner du dypest sett, som fikk Jesus til å ikke svare Pilatus eller Herodes et ord. Du vet at han gjorde det. Jesus svarte noen korte setninger til Pilatus, men det står også at når Pilatus begynner å bli skikkelig opprørt, og Jesus har sagt at han har kommet for å vitne om sannheten. Og så går han ut og inn, og Pilatus, slik det står I Johannes evangeliet, så står det at Pilatus blir mer og mer redd. Legg merke til det. Han blir redd, fordi han står plutselig I en situasjon hvor han opplever at løgnen der ute hos mobben, som vil korsfeste han, mens han vet at Jesus uskyldig, og så står han I en skvis med en kone som har fortalt han har ingenting med denne rettferdige mannen å gjøre, og Jesus vet det. Og så kommer han inn igjen og helt sånn, hvor du fra, sier han, sant? Så står det bare, Jesus svarte han ikke et ord.
Og det dette, skjønner du, det dette blyloddet, denne tyngden som også vi kommer til å trenge I våre liv. Når det, og hvis det, og vi må være forberedt på at det kan bli mye verre. Og da må vi ha et slags blylodd på innsiden av at du rotfestet og grunnfestet I noe som så urokkelig. Han oppstanden. Det dokumentert. Det like fast som disse eskene bak kai sitter der inne, som egentlig burde vært lagt ut for hele verden å se og studere. Så står det stablet rundt på kontorer og lokaler og ganger og korridorer. For det så mye av det. Men verden vil ikke ha det. Verden I stedet I opprør I den tiden vi lever I. Folkene reiser seg, de løfter seg, de raser, ikke sant? Imot Herren og imot hans salvede. Salme 127 også en sånn, hva skal jeg si, en av mine yndlinger. Jeg har mange av dem, jeg har nesten alle. Salme 107, og den begynnelsen her som også Fedrelandssalmen vår, et av versene I Fedrelandssalmen, men nesten en avskrift av de to første versene av Salme 127. Og der står det, hvis ikke Herren bygger huset, arbeider bygningsmennene forgjeves. Hvis ikke Herren vokter byen, våker vaktmannen forgjeves. Da det forgjeves at dere står tidlig opp, og sitter oppe til sent og sliter hardt for å få deres brød å ete. Det samme gir han sin elskede I søvne. Det liksom bygget på dette her blyloddet av at Gud han Og hvis vi ikke spiller på lag med han, så går det utover deg. Jesus sa, jeg ikke kommet for å dømme, jeg kommet for å frelse. Men de ord jeg taler vil dømme dere på hin dag. Altså det dette blyloddet av sannhet. Han som Du kan ikke rokke han en millimeter. Og det der vi må stå. Det derfor også det faktisk står I skriften, stå ham imot. I forhold til Satan. Du behøver ikke å løpe. Du behøver ikke å stresse. Du kan stå ham imot. For du står på noe som urokkelig. Og det det vi må ha I mellomgulvet I den tiden vi går inn I. Be Gud om å utruste deg for det som kommer. Du vet ikke hvor langt du skal være med. Før han bestemmer seg for å hente sin menighet. Og da må du ha den utrustningen som vi har I Kristus. La oss nå høre hvordan, og da tenker jeg på vår lille filmsnutt som skal gå I 1 minutt og 40 sekunder, sånn at du vet at dette skal ikke vare fryktelig lenge, for deg som synes det ble både snålt og høyt og rart. Men vi skal høre på det. Skal vi bare blåse det av? Det umulig. Ja, vi blåser da. Si fra da, hvis dere får det til, så tilpasser jeg meg. Da dere har jeg lyst til at vi skal gå til Romerbrevet, til det 13. kapitlet. Og der skal vi lese fra 11. verset, bare par vers der. Og dette må dere gjøre, da dere kjenner tiden. Og nå det på tide å våkne opp fra søvnen. For vår frelse nærmere nå enn da vi kom til troen. Og så det dette som så fint. Natten snart forbi. For det jo fort gjort at vi kan tenke at nå det natten som kommer. Sant? Og det jo på sett og vis sant. Men vi vet at det kommer I morgen. Og det det som fokuset til Paulus.
Han sier at natten den snart forbi. Og det dagen. I 30-oversettelsen så står det så fint. Det står at det stunder mot dag. Det liksom så du ser det renner der i morgengryet. Så ser du at solen begynner å renne. Det begynner liksom å bli sånn rødt. Helt langt ute i horisonten. At vi kan se det. At dagen holder på å fødes. Det dagen som fødes. Natten, ja, den må vi gjennom først. Men det vi vet at kommer, det dagen. Og så sier han, ta derfor på dere lysets våpen. Og jeg tror det det jeg har prøvd å si noe om fra jeg begynte å tale. Ta på dere lysets våpen. Jeg har lurt mange ganger på om ikke Paulus tidligere må ha vært soldat. For han bruker så mange sånne soldatmetaforer. Om rustning flere steder, om våpen flere steder. Og så det noe med denne, det bildet han gir oss her. Legg derfor mørkets gjerninger av. Og dersom jeg ser egentlig en militærleir av raving og surr og nattens, hva skal du si, vas. Men så begynner det å rødme i øst. Sant? Og da, ikke sant, skikk dere. Ta lysets våpen på, kle deg. Fordi nå kommer den, for dagen underveis, som handler om dette her, om å ta lysets våpen på dere. Sant? Og han sier, litt lenger ned, så sier han, forklarer han hva lysets våpen Det å ikle seg Kristus, som verdens lys. At du på en måte kler deg i ham og i hans veldige seier. Han har vunnet, han har seiret, hans troner i himmelen, han som troner i himmelen, ler. Det klart vi blir ikke overmodige i dette, men det nettopp fordi vi ikke overmodige, at det nødvendig å grunne på det og ta det til seg. Fordi frykten en realitet og et våpen som Satan bruker. Det frykt. Og det derfor vi trenger på en måte å bygge hverandre og bygge oss selv opp i dette, hva skal du si, blyloddet eller lysets våpen som du skal ha både på din venstre og på din høyre side. Derfra så vil jeg bare gå tilbake litt til Johannes og til det første kapitlet i evangeliet til Johannes. For der står det i det 7. verset. Og da det døperen Johannes som vitner om han. Eller det det vel egentlig ikke. Han kom for å avlegge vitnesbyrd, for å vitne om lyset. Husk hva Jesus sa til Pilatus. Hva var det for noe? Han sa at jeg kommet for å vitne om sannheten. Og i Bibelen så står det, send ditt lys og din sannhet. Fordi lys og sannhet, det det samme. Lys og sannhet. Han kom for å vitne om lyset, står det her et annet sted, om sannheten. Han var ikke selv dette lyset, det døperen Johannes. Han var ikke selv dette lyset, men var sendt for å vitne om lyset, Kristus. Dette var det sanne lyset som gir lys til hvert menneske som kommer inn i verden. Og så står det, hvor den? Dette at, jo, rett over. I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Og så kommer det, og lyset skinner i mørket. Og mørket har ikke overvunnet det. Og dette en fantastisk ting, dere, å ta med seg. Altså, det derfor du skal ikle deg det. Så du går rundt ikledd lyset, så mørket ikke under noen omstendighet kan overvinne. Fordi det allerede har seiret. Så vi ikledd noe, så mørket må vike. Fordi du står ikke i ditt eget lys, du står ikledd han
som ditt våpen, som lyset. Og mørket skal aldri kunne overvinne det. Men dog, Jesus sa, frykt ikke for ham, eller frykt ikke for de som bare kan slå legeme ihjel, og deretter ikke kan gjøre mer. Så du vet, vårt håp går igjennom døden. Vi har et anker som går innenfor forhenget og igjennom døden. Men det jo det som evangeliet og vår troskraft. Det at han har seiret over døden. I det nye testamentet så vet jeg ikke om et bedre sted for å se dette lyset skinne igjennom de som trodde på han. Om det var i gamle testamentets tro eller i nye testamentets tro. Det beste stedet i Bibelen til å se dette lyset skinne, utenom Jesus selv, men for nå snakker jeg om etterfølgerne hans, både i GT og NT, det Hebreerbrevet 11. For der ser du standarden av hva han i stand til, hans nåde i stand til å gjøre i våre liv. Hebreerne 11 standarden på hva hans nåde i stand til å gjøre i våre liv. En gang til. Hebreerbrevet 11 og det som står der, standarden på hva Guds nåde i stand til å gjøre i våre liv. Og det veldig. Det går fra vers til vers igjennom. Og vi kan jo ta kanskje bare og stoppe ved noen eksempler her. Og da synes jeg kanskje at vi skal ta med Abraham. Og så kan det som står om han. Og så kan vi ta med kanskje noe som står om Moses og så se på noe ved slutten. I 13. verset så står det, for da har forfatteren liksom renset opp ulike situasjoner, men så kommer det altså i det 13. verset alle disse døde i tro. Uten å ha fått det som løftene talte om. Men de hadde sett det langt borte. Og stolte på det. De hilste det. Og de bekjente at de var fremmede og utlendinger på jorden. Merk deg at også den nytestamentlige menighet kalte seg for utlendinger. Det noe psykologisk veldig lurt med det. De fremmede, de kalte seg fremmede, og de kalte seg for utlendinger på jorden. For det skulle hjelpe dem å holde fokuset der oppe. Og de var nødt til det. Fordi de skulle leve i en tid som de visste at hver dag så gikk de med sitt eget liv i hendene. Ikke dette da kanskje litt voldsomt nå i vår tid? Da har jeg lyst til å si til deg, vi aner ikke hvor raskt ting kan komme til å skje. Det kan gå fort. Og enda fortere for deg, som overbevist om Israels posisjon i Bibelen. For vi kommer først og fremst, tror jeg da, til å bli prøvet igjennom det jødiske folk. Så ting kan gå fortere enn du aner. Men da det viktig, dersom du har oppreist med Kristus, at du søker det som der oppe, hvor han sitter ved Faderens høyre hånd. Det står egentlig der hvor ditt liv er. Så vi fremmede og utlendinger her nede. Allerede Abraham kaller seg for en fremmed og utlending. For han venter på den staden som skal komme, skriver forfatteren her, som har de faste grunnvoller som ikke kan rokkes. Og han har sett det i ånden. Abraham, og han hilser deg velkommen, og han var villig å bo som en fremmed i telt hele sitt liv. Fordi det var så levende for ham, det han vandret imot. Og sammen med Moses, som var prins av Egypt. Prins, eide alt. Muligens ville arve tronen.
Men han ville heller lide urett med sitt eget folk jødene enn å leve i fordelene i Egypt. Hvordan det mulig? Jo, fordi han hadde sett det. Han sto med blyloddet og med lysets våpen. Og hva ville heller? Og det dette, vet du, som beviset på hva Guds nåde kan gjøre i våre liv. Vi vil heller det enn å slappe av og kose oss i verden. For vi har sett storheten i det som kommer. Og så står det videre om 33. verset. Ved tro beseiret de kongeriker, utøvde rettferdighet, fikk løfter oppfylt, stoppet gapet på løver, slukket ild, unnslapp fra sverdet. Men så står det også at andre fikk prøvelser med spott og pisking, ja, med lenker og fengsel. De ble steinet, og her står det, de ble saget i to. Dette var jo profeten Jesajas sin skjebne. Og Jesaja, han kunne jo bare latt være. Han kunne jo bare latt være. Alle profetene som ble drept. Jeremia er vel omtrent den eneste som ikke ble drept. Og alle apostlene som ble drept. Johannes er vel omtrent den eneste som ikke ble drept. Og alle de 10 000 av andre kristne som blir drept. Ja, men hvorfor sier du alt dette? Det blir så voldsomt. Det er for å gjøre deg klar til det som kommer. For det kommer en voldsom forfølgelse. Og hvor lenge vi er her i den forfølgelsen, det vet vi ikke. Men den kommer. Den kommer. Jeg mener den store trenger. Altså, vi har hengt oss opp i sånne båser. Jeg tror på opprykkelsen. Jeg tror at han kommer for å hente sin menighet. Men du må forberede deg på at forfølgelsen kan bli voldsom før den tid. Men det jeg er overbevist om, det er at han kommer og henter oss. Det gjør han. Men når han gjør det, det har jeg ikke klart å overbevise meg om. Ikke helt. Selv om jeg tror han kommer for antikrist. Men det betyr ikke at forfølgelsen blir voldsom før antikrist kommer. Det kan bli voldsom. Men vi har noe. Du kan jo skremme Guds menighet. Det var en gammel dame som sa det til meg, og det er ikke fordi hun var gammel, men hun var vokst opp i det. Hun sa, vi kan ikke tale om det, for det vil jo skremme Guds menighet. Men tenkte, det går jo ikke an å si sånn. Tenk på alle de 100 000 som har mistet sine liv allerede under islam. Kristne brødre og søstre som har gått foran. Og vi skal samles alle sammen med dem. Kjære venner, vi vet ikke engang om vi kan samles her om et år. Vi vet ingenting. Men vi vet at vi har en god vane, og det er at inntil, og så lenge det er mulig, så samles vi her på Betel, hva? Så samles dere for å feire Guds tjeneste, for å feire at han er oppstanden, for det er jo det vi gjør. Og så utruster vi oss med lysets våpen. At vi har det på høyre og venstre side. Og så har jeg lyst til å slutte med salme 17. For at vi skal skjønne, eller vi skjønner det mer eller mindre, sant? Hvor veldig hans øyne er på oss. Hvor trygg du er, uansett hva som skjer. Så er du helt trygg hvis du er et Guds barn. Uansett hva som skjer. Og salme 17, der står det noe som jeg tror mange har lest mange ganger. Og det er den godeste David, som er skikkelig fortvilet. Fordi han er så forfulgt, og de er ute etter å drepe ham. Og så roper han, det er liksom så du kan høre han. Ikke på slutten, men midt i der, så sier han liksom, etter at han har sagt, vis din underfulle miskunnhet, som er ved din høyre hånd, du som frelser den som tar sin tilflukt til deg, fra den som reiser seg imot meg, vil jeg si her da, men her står det litt annerledes. Ok, og så sier han, det er dette jeg er ute etter. Bevar meg som din øyesten. Bevar meg, og så står du, skjul meg under dine vinger og skygge.
Dette med øyesten på hebraisk veldig morsomt. Fordi det betyr egentlig, altså fordi det står ikke øyestein, det står pupill. Bevar meg som din pupill. Men på hebraisk er pupill, det betyr øyets datter. Ja, men Eva, nå kommer du med noen snodigheter her. Nei, nei, heng med nå. Pupill på latin, vi har det vi også, skjønner du. Pupill på latin betyr liten dukke. Hæ? Hva har dette med David å gjøre? Liten dukke, ja. Pupill er latinsk og betyr, dette glemmer du ikke, liten dukke. Hvorfor det da? Samme er det på hebraisk. Hvorfor det? Jo, fordi at hvis jeg går og ser dypt inn i øynene på Frank i godt lys, så ser jeg en liten dukke av meg selv. Og det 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 betyr. Det som David sier her, bevar meg. Som den, altså pupill, og på en måte den lille dukken er det samme. Så det han sier, han forteller om hvor sterkt fokus han ber Gud ha på ham. Skjønner du? Sånn at Gud hele tiden ser han i pupillen. Du vet at hvis du gjør det med Frank etterpå, så ser du deg selv i hans pupill. Men hvis du går litt til siden ut av fokus, så ikke du lenger i Franks pupill. Men hvis du stiller deg i Franks fokus, så det en liten refleksjon av lille deg inni hans pupill. Forstår du? Forstår dere? Det det David ber om. Bevar meg som din dukke, lille dukke. At jeg der alltid i ditt fokus. Det ikke nydelig? At jeg i pupillen din, Gud. Bevar meg i din pupill. Det klarer du å huske. Bevar meg i din pupill. Nydelig. Da må Gud hele tiden ha deg i sitt fokus. Og det det han har. For han kan holde hver og en av oss som sin lille dukke i sin pupill. Amen. Det fantastisk. Jeg elsker det. Jeg vet ikke om du så det helt, men jeg synes det helt nydelig. Pupill. Du skal være i hans pupill hele tiden, og du har ingenting å frykte. Det står jo også at de som rører ved hans pupill, står det i Zakaria, profeten Zakaria, sånn. Det liksom en trussel mot fienden. For vi vet at det noen som virkelig der, som en refleksjon i hans pupiller, så det hans folk, Israel. Så det virkelig skummelt å begynne å rote i pupillen til Gud. Men vi har kommet inn i det samme, så vi også der i hans pupill. Amen. Egentlig litt fint også, nå kommer jeg til å tenke på sånn, du vet, orkaner. De ser ut som et øyeepple hvis du ser dem fra rommet, og så har de en sånn pupill i midten. Vi kaller det for stormens øye, orkanens øye. Og der det helt bom stille. Tenk om vi kunne tenke at at vi i Guds pupill. Der det helt rolig. Og så kan det være veldig storm rundt. Men så kan du være der i den pupillen. I Jesu Kristi navn. Amen. Herre, jeg takker deg. La oss reise oss opp litt. Takker deg, Herre. For at vi din lille dukke i din pupill. Takk for det, Herre. Det skal ikke gjøre selvsentrert eller selvopptatt. Tvert imot, Herre. For da kan vi hvile. For vi vet at du har fokus på oss, Herre. Takk, Jesus, at du vil gjøre oss sterke i deg. Ikke i oss selv, men i deg. Fordi vi vet, Herre, at du har seiret. Vi vet, Herre, at det overvunnet alt sammen. Ja, han som troner i himmelen, han ler over de fåfengte opprøret som menneskene holder på med.